Yes. Da er det dags for tørrhumling. Første gang jeg skal tørrhumle på junitanken. Og da med hoppdropperen, den modifiserte utgaven av den. Så vi ser om vi klarer å droppe humla uten å slippe ut alt trykket på tanken. Da har jeg 19,2 PSI, altså litt i, rett i overkant 1,3 bar i tanken. Så jeg har igjen, det er igjen ca. 4-5 poeng før, før jeg er nede på FG. Så da er det på tide. Jeg skulle egentlig ha droppet i morgen, men jeg tar det nå, når det liksom er litt før tida. Så det første jeg gjør, jeg lokker tri-clampen som sitter på toppen. Det vil si at jeg kan åpne ventilen her uten å slippe ut alt trykket fra tanken. Sånn. Tar jeg av sikkerhetsventilen, slipper den i bøtta. Kobler jeg på nedre tverrklappen. Sånn. Så har jeg humla vakumert. Humle 350 gram cirka. Humle. Så jeg håper at jeg får plass til det aller meste oppi den. Den har jeg også hatt oppi posen, eller oppi bøtta med størrelsen, eller saneklin. Sånn. Den har ligget i fryseren, så jeg prøver å den så løst opp som mulig. Nå er jo tri-clampen lukka. Klarer det her med en hånd da. So far so good. Det gikk fint. På med lukket på toppen. En sånn sikkerhetsventil på den, og det jeg gjør da, kobler på gass. Løsner litt faktisk. Sånn, tilfører jeg CO2. Og nå er jo bare kammeret på toppen her som får CO2. Det vil si at jeg da flusher ut alt oksygen som måtte befinne seg i kammeret. Så er det det som jeg er litt spent på nå. Det er om jeg klarer å holde igjen her. Nå har jeg åpnet ventilen. Sånn. Det var bare lite som kom ut. Nå tok jeg å åpne en del på tri-clampen, sånn at jeg er sikker på at alt renner ut.
Vi ser om alt kommer. Her er det tomt. Det vil si at det funket. Tri-clampen er fortsatt igjen. Kan jeg ta av den clampen der. Ups. Litt bråk der altså. Ligger en bitte litt rande humlerester i toppen. Sånn. På med sikkerhetsventilen. Sånn. Og så har jeg åpnet en. For det, i og med at jeg trykksatte den røret hvor jeg har i all humla, så har det da kommet økt litt mer trykk inni. Og så vil den nå da utligne det overtrykket som da har kommet. Sånn at jeg blir kvitt det via den trykkventilen her da. Sånn. Så det er måten jeg nå kan humledroppe uten å i det hele tatt ha noe form for oksygen som blir med ned som humla. Litt vil jo være i selve humla for å si sånn. Men det er jo minimalt da. Jeg slipper ikke ut noe trykk av tanken ved å humle på den måten her. Og heller jeg tilfører litt mer trykk, som gjør at han nå blåser ut det som måtte befinne seg i headspace. Da. Men det er ikke noe som blir med ned. Det som blir med ned er, i og med at jeg fløsja den dropperen, og lot CO2-en komme ut av den sikkerhetsventilen på det andre lokket og holdt den når jeg åpnet dropperen, så er det på en måte ingenting som blir med. Så det var det. Det var ca. 350 gram humle droppet gjennom hoppdropperen uten tilførsel av oksygen. Så funket.